Hallå allsamma och välkommen till en ny video där jag sitter och spelar dataspel. Idag ska jag spela The Tenants och det handlar om att jag är en alltså en lägenhetskomplexägare. Visst jag skönt riktigt jag ska leja ut lägenheter till folk och det som är lite artigt är att jag kan bestämma mig för vilka människor jag har lust till att slippa in I lägenhetskomplexet mitt. Och det kan ju föra till många artiga situationer som för exempel nabokrangling och sånt och det hörs ut som något som är mitt I blinket för mig. Så låt oss bara köra på och se vad vi kan förorsaka av kaos och fanskap. Okej, så vi måste välja namn och utseende på vår landlord och hur ska vi se ut? Han där ser ut som en ärlig fyr. Han går vi för. Och han ska heta Jag tänker vi går för ärlig Erling för det är ett väldigt fint namn som utstrålar tillit och såna ting som är viktigt att ha för att folk ska stole på det tänker jag. Så ja, okej, vi tar det. Okej. Som han sa där väldigt tydligt så ska vi nu gå till slums för vi måste starta där och bygga oss uppover. Så efterhvert så kan vi väl låsa upp Manhattan tänker jag. Men det här är en trial version och så fulla spel har inte kommit ut ännu men det kommer efterhvert. Visst det är artigt nog så kanske jag går för det när det kommer ut kit vi får se. Jobb. Where's the job? Där är det jobb. Oh ja, okej. Så då ska vi börja begin cleaning och så blir det här sån house flipper upplägg. Är det mig? Det där är ju inte mig. Det är inte sån jag ser ut. Eller jag ska styra han. Där är jag uppe I hörnet där. Så jag han där är vaktmästaren han då. Jag skönjer inte, men grejt, ska vi trycka på där clean. Kan vi göra något annat än clean? Kan vi få han till att inte reparera? Kan vi få han till att förorsaka någon skada här? Okej, okay, clean. Sätter vi det I kö eller är det sånt han ja, han går bara till stället när man trycker på det. Okej, okay, bra bestefar, kör på din vad Ødela du veggen nå, eller var det? Nei. Plaster. Ok. Jeg hadde håpet at vi kunne ødelegge litt, men ja, ja, ok. Så fix den der. Og vent litt. 74% sjanse til å kunne fikse den. Betyr det at hvis vi ikke fikser den, så skjer det noe feil? Eller gærlig, kanskje ting begynner å brenne. Kanskje ikke I dusjen, men hvis vi skal fikse noe som kan ta fyr. Who knows? Vi prøver det da. Fix dusjen. Ble den reparert nå, eller? Nei, den ble ikke det. Den er ødelagt, den. Ok, vekk med seg, da. Ingen som trenger dusj her, uansett. Ok, da kjør. Jeg har 100% sjanse for å reparere kjøleskapet, ja, men da fikser vi det. Og så fikser vi sofaen. Og så rydder vi opp, eller vasker. Tørker opp, heter det. Tørker vannet. Vi ferdige da? Ja, exit. Da vi ferdige. Kan vi da få leietager inn her? Are you sure you want to exit the premises? Yes. Jeg skjønner alt han sier, vet du, for jeg snakker det grann her. Click on the apartment and welcome to the renovation mode. In this mode, game time will run slower so that you can focus on the job at hand. As you can see in the top left corner, your remaining budget for the job is highlighted in blue to distinguish it from your own money. Okay, veldig greit, da vet vi det. Ja. Jeg har spilt Sims, så jeg klarer det grann her så fint at det... Finish floors. Dette floors? Sikkert. Ok, da bare trykker vi sånn. Det skal være eike, altså brun eik overalt. Og så walls. Da skal vi ha det vakreste vi kan. Den der, for eksempel. Ja, det der som I Sims. Shift og klikk for å male. Ok, det blir vakkert. Nydelig. Det dem der vi skal ha? Altså, må vi ta dem? Altså, må jeg bruke fler? Må jeg bruke alle? Ok, en sånn. En sånn. En sånn og en sånn da. Da har jeg brukt alle dem du står grønt på. Var det noe mer jeg skal gjøre da? Det required. Ok, da skjønner jeg. Så vi må ha litt sånn. Og vi må ha litt sånn. Det der har vi litt da. Hva hvis jeg lager litt sånn der sjakkbrettmønster her, jeg tror. Altså, så godt det lar seg gjøre da. Nei, vent. Jeg har den andre tapeten der. Det jo ikke det jeg skal. Altså, da må vi fikse. Vi fikser det greiene her. Vi reparerer. Reparerer og ordner. Dette her går så bra. Vi bare bruker alt. Ja, der ja. Nå var det perfekt. Og nå kan vi velge furniture. Nydelig. Og da vil vi ha... Hva vil vi ha? Vil vi ha noe mer enn det greiene der? Kanskje en liten bord her, sånn? You're getting the hang of it. Great. Now I'll leave you to it. Takk skal du ha, bestefar. Da kan du gå ned I meg, ikke sant? Og så lar du meg fikse det greiene her, fordi det klarer jeg fint. Så ikke det sånn Sims... Det sånn Sims-greier. Hva med hvis vi setter en konfyr der...
Og så kjøleskap, hadde vi det? Ja, det har vi der. Hva med, vi kan jo bare ta ett til oss når vi roterer her. Der, ett kjøleskap til oss. Du vet aldri hvor mange kjøleskap man trenger. Plutselig så får vi en leieboer som kjøper inn masse, skal vi si, tøysevann til helgen. Da trenger man stor kjøleskapplass, ikke sant? Og da er det fint med to stykker. Det bordet her kan det stå en plante på, den der. Nei, det kan ikke, fordi det var ikke noe bordplante. Der, vet du, nydelig. Work hard, play hard, den setter vi rett på den veggen. Akkurat bak der den skal lage mat. Hva kan vi gjøre med den? Nei, vi kan bare flytte den, ok. Vi flytter den til... Den kan vi også sette rett... Kan vi sette den der? Kan vi klare å sette den, skvise den inn her sånn? Nei, for det må være plass til å gå dit i tilfellet han skal fikse den. Da setter vi den rett ved inngangsdøra. Og... Rett ved siden av kjøleskapet. Ja da, altså. Ok, de ville ha DVD-er. Det får de ikke, fordi de har ikke noen DVD-spiller. Kan vi ha en dusj? Hva med et lite badekar, for eksempel? Rett ved vinduet, sånn. Det kan bli litt vanskelig å ta seg fram i den leiligheten her, føler jeg. Men det gjør ingenting. Viktig ting å ha er selvfølgelig et toalett. Det kan jo stå her ved siden av ommen, for eksempel. Så hvis de vil gå på do, så kan de lage mat og gå på do samtidig. Og det er jo ikke verst. Så badekar, altså lage mat, gå på do og ta seg et bad etterpå før man spiser, eller spise i badekaret, eventuelt. En liten stol her kan de få. Greit, har vi, altså de kan sove på sofaen, regner jeg med. Trenger du ikke noe seng? Kan vi få plass til en seng? En liten futon? Nei, vi har ikke plass. Vi har ikke plass til sånt. Senger er luksus. Man får sove på sofaen hvis det skulle være sånn. Se, jeg kan få en liten laptop her da. Sånn. Og så skal vi gi dem DVD-er? Ja, vi gjør det, vi gir dem DVD-er vi. Ja, der har vi DVD-er, vet du, de kan få det. Kan vi sette den opp på kjøleskapet? Nei. Da får vi sette den ved siden av laptopen her, da. Sånn. Hva skjer med... Åja, det går ikke an å komme seg til den der, nei. Nei, da må vi flytte litt ting. Da kan vi sette... Da setter vi laptopen her. Så kan de sitte på do og se på DVD-ene sine, fordi DVD-ene kan vi også putte her borte. Sånn. Da tror jeg alt skal være i boks. Åh, de må ha TV, ja. Ok, nei, men da kan du få den CRT-TV. Kan vi flytte den planta der da, kanskje? Kan vi sette den opp og... Nei, det går ikke. Men hvor kan vi sette planta da? Vi driter i planta da, eller? Ok, da får du ikke noe planta. Greit. Da får du heller en sånn liten TV som det her. Sånn, perfekt. Åh, mikrobølgeovn, ja. Ja, men det skal du få. Sånn. Der. Er vi ferdige da? Eller er det mer du vil ha? Vi må ha... Ok, vi må ha shower cabin. Vi skal ikke ha badekar, altså. Nei, men da driter vi i badekaret. Setter vi ut en sånn inn i stedet. Der. Den kommer seg forbi der, gjør de ikke det? Jo da. Og så må vi ha dorull. Nå begynner jeg å kunne det spillet her, sånn. Ikke sant? Dorull kan vi henge her. Sånn. Da må du jobbe litt. Ok, det ser... Looks pretty nice, sier han. Og det er bra. Det varmer hjertet mitt å høre at jeg gjør en god jobb. Så head over to the finalized tab. Den er der. Og så delivered job. Vær så god, hvem du nå enn var. Ok. Ok, da har vi fått det huset her av tanta mi. Så her kan vi starte med vår landlord-karriere. Så her kan jeg bygge en leilighet og leie den ut, tenker jeg. Men jeg må selvfølgelig renovere den først. Og som vi akkurat har sett, så er jeg superflink til å renovere leiligheter. Vi må ha elektrisitet. Gjør det. Der kommer elektrikeren. Så kult. Du bare... Later som du skriver på et usynlig tastatur, og så har vi strøm. Nydelig. Ok, simple renovation jobs unlocked. Looks like you're ready to start working on other people's projects now. Bare fordi jeg har fått en sikringsboks, så er jeg klar til å jobbe med andre folks prosjekter. Så dette er en god start, synes jeg. Ha det, elektrikeren. Takk for at du... Wow. Ok. Han teleporterte. Det er jo kos. Men skal vi gjøre flere jobber da, eller skal ikke jeg drive oss og... Åh, jeg kan ikke begynne renovasjon før jeg har gjort flere jobber, fordi jeg må få alle utilities og sånn. Og da må jeg sikkert ta flere... Åh, ja. Akkurat. Nei, men da tar vi en jobb til, da. Hva med Ferry Street? Lukas Wagner, han trenger en architect guy. Design a new bathroom. Han vil at jeg skal designe et nytt bad til. Ja, men det kan jeg gjøre, herregud, så er det ikke noe stress. Greit, Lukas, jeg skal fikse. I fix. Og min jobb er der. Ok, jeg skal designe et nytt bad. Ikke noe stress i deltatt. Begin renovation. Kommer han der i kjakan inn da? Performing, Jeg kan få opp til 5 stjerner. Fint, jeg vet akkurat hvordan jeg gjør det greiene her. Så jeg regner med at det her er badet da.
shower cabin, toilet, toilet paper, finish floors. Det her er jo nesten som sånn top-down house flipper da. Bare at forskjellen er at nå, altså, når jeg begynner å leie ut, så får jeg se mennesker som kommer og bor sammen. Jeg hadde egentlig, altså, helt ærlig så hadde jeg trodd at jeg skulle gjøre det helt fra starten da. Men jeg bør kanskje lære meg å lese beskrivelsen og spille litt bedre før jeg tar og laster den. Maybe. Det er gratis, by the way. Det er som sagt en trial, så hvis du har lyst til å prøve det selv, så legger jeg en link ned i beskrivelsen. Der skulle egentlig vært en episode av «Men er det noe bra?» Ja, ja, whatever. Ok, så du vil ha sånn gulv, altså tregulv inne på badet, ok? Det er greit. Hva slags vegger vil du ha? Sky blue, bone blue. Ja, det hørtes koselig ut. Sånn. Da er vi ferdig med gulv og vegger, så må vi ha dopapir. Tradisjon, tro, henger vi det her? Sånn. Må de jobbe litt, vet du. Kan de hoppe litt for å få tak i dopapir. Da kan de få den doen der. Den kan vi sette her. Der kan doen stå. Og så må de ha en dusj. Sånn. Det går... Ja, det gikk faktisk bra. Det kan... Altså... Det her er jo en genial og innovativ løsning, fordi at når de går inn... Altså, her kan de gå... inn på do, og så går de rett inn i dusjen, og så kan de bare strekke hånda over og hente toalettpapir der, og så kan de tørke seg med det. Det her er jo fantastisk. Altså, hvis flere folk hadde tenkt som ærlige Erling, så hadde verden vært et bedre sted der, sånn Elon Musk, ta deg en bolle. Men da er vi ferdige, da, er vi ikke det? Deliver job. Det var enkelt. Altså, her skal vi se på at den... Hva er det du klager for? Toalettpapir, ja, vi har det. Hva er det egentlig du lurer på? Dusjkabinettet er fornøyd med i hvert fall. Og malinga? Jeg er fornøyd med det også. Hva med gulvet? Du sjekker ikke gulvet. Men skulle jeg gjøre noe her? Nei. Ah, der fikk jeg en ny item støtte da. Fikk jeg en glass fridge, en hylle, en dass, et dart-spill, og en benk. Så bra, da kan vi bruke... Au. Au, det var, gjorde litt sånn halvvondt i øret mitt. Så enkelt er det å ta jobber. Da tar vi en jobb til. Kan vi ikke det? Vi tar den Prospect Street, vi tenker det. Tar den. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre for noe, men det finner vi ut, for det er bare å dra dit. Ah, interessant. Her er det en e-sport-spiller som har lyst på et soverom. Og han har jo kommet til riktig person, altså er det noen som kan designe soverommet, så er det jo meg. Og spesielt tilpasset e-sport-folk, ikke sant? Dette her blir en walk in the park, som det heter. Walk in the bedroom. Ja. Hæ? You're breathtaking. Tar du den referansen, skriv det i kommentarfeltet hvis du vet hva det er, hvilken referanse det er. Ikke juks. Jeg vet hvis du jukser, så da er du advart. Ok, så du vil ha det der gulvet, det er greit. Du vil ha den veggen. Oh nei, vent, du skal få den veggen. Nå er det e-sport, vet du. Flott. Og så vil du ha... Den kan du få, den senga der. Det er sånn typisk streamer-seng, er det ikke det? Flott. Altså, de kan ikke bruke penger på møbler og sånt, vet du. De må fokusere på utstyr til e-sport-riggen sin. Ja, det er det de må gjøre. Så seng, det her holder i massevis. TV skal de få. Her skal de få TV. Sånn, kan de sitte på senga si og se på TV. Eller spille eventuelt. Video game console vil de ha. Hvor er det? Er det en retro-konsol? Ok, da får den stå foran her da, foran TV-en. Sånn som det skal være. Det er vel en... Det ser ut som en litt sånn skuffet Atari, men ja, det er greit. Da skal vel egentlig den... Vent litt, jeg vet. Da må den egentlig stå sånn, fordi den der cartridge-slotten skal jo være bak. Det skal være riktig, ikke sant? Du vil ha lampe? Ok, vær så god. Game. Hvilket game? Er det et game? Nei. Ja, du kan få en lampe til, du. Vær så god. Ah! Du vil ha en sånn der anime... dæven, plystre den var. Ja. Den, skal du være på det rommet selv, eller er det sånn at... Sånn, der kan han ligge i senga der sånn, og så kan denne creepy-figuren stå og se på han mens han sover. Og det er sikkert det han vil, altså det er akkurat det han ønsker, tenker jeg. Ja, der er gamet, du skal få Dino Hop. Og skal du ha et game til, da kan du få Dino Hop. Sånn, da har du to spill. Vet du hva, jeg føler meg litt ekstra snill i dag, du skal få Dino Hop også. Vær så god. Nydelig, da er vi ferdige. Der, og deliver job. Det der er ikke e-sportspilleren vel? Hæ? Ja, senga, den... Senga er, hæ? Ja, konsolen er state of the art, gammel Atari. Åh, er en retro-elsker, nydelig. Og hva med fargen på veggen, er du fornøyd med den? Bortimot. Ok, var vi ferdige da? Da tenker jeg, det her ser bra ut. Yes.
Veldig bra. Reviews. Ah, de hjelp-reviews til tingene våre. Ok. I might have expected too much, but I guess this new look of the flat is all right. Ærlige Erling wasn't exceptional, but I have nothing to complain about. Bortsett fra preferred furniture og decor da, selvfølgelig. Men det får bare være. Lukas Wagner sier, It's worth every penny to see your flat rearranged in such a masterful way. No major complaints. Nydelig. Og Sesame Street? It might not show at the first glance, but ærlige Erling actually knows how to renovate. No complaints. Altså, vet du hva? Min karriere her sånn starter jo helt flawless. Dette her blir bra. Jeg føler at dette blir veldig bra. Ok, så vi har flere oppgaver i huset våres da. Sånn som for eksempel install heating, men det kan jeg ikke fordi jeg har ikke penger. Hvorfor har jeg ikke penger? Er det fordi må jeg gjøre alle jobbene først? Er det det jeg må gjøre? Sannsynligvis, så da gjør vi en jobb til. Hvor mange flere jobber har vi egentlig? Oi, der vi har mange jobber jo. Ok, så vi har tjent 4100 av 6000, så hvis vi tar ja, hvilken som helst jobb egentlig, så får vi nok det der, et kjøkken, og vi har med budsjett på nesten 7000 dollar, og vi får 2400 for det, den tar vi. Vi skal installere et kjøkken i en bobil, det blir bra. Dette kan jeg, vet du, dette er ikke noe stress. Er det noe spesielt gulv du vil ha? Ja, du vil ha sånt gulv. Du får et sånt. Sånn. Er det noen type vegg du vil ha? Du vil ha knellgrønt skal du få. Åh, det sto nesten til utsida også. Nydelig. Ok, hvor kompakt og nydelig kan vi gjøre det kjøkkenet her, tror jeg? Skal vi se, du vil ha en sånn en. Det skal du få. Du vil ha en komfyr. Det skal du selvfølgelig få. Du vil ha et sånt hjørnekabinett. Det skal du få. Borti hjørnet her. Der. Kompakt kjøleskap skal du selvfølgelig få også. Der. Og en kaffetrakter eller noe sånt skal du få akkurat her borte. Også et sånt innsug til komfyren. Den setter vi her borte over kaffetrakteren fordi, du vet, kaffetraktere damper mye, ikke sant? Så skal du få en vask. Selvfølgelig skal du få det. Der. Veggplante skal du få. Det er over komfyren der sånn. Og selvfølgelig en vegglampe skal du få. Der. Nå kommer den til å lyse opp det stedet veldig bra. Da er vi ferdig. Skal vi se på. Altså, jeg gleder meg mest til å se review på det kjøkkenet her, altså. Hvem ville vel ikke lagd mat her, mener jeg? Vet du hva? Du skal få Dinohop du også, faktisk. Det skal du få. Så snill skal jeg være. Alle, ja, ok, det skal bli min signatur. Alle jeg gjør jobbe for skal få en kopi av Dinohop. Det blir min spesialitet, er å putte Dinohop i leiligheter. It might not show at the first glance, but ærlig Erling actually knows how to renovate. It's okay. Ja, ja, okay er bra nok for meg. Da kan vi faktisk, ok, nå kan vi sette opp heating i leiligheten vår. Nydelig. Da gjør vi det. Install heating. Kommer vaktmesteren, eller kommer sånn der fyr igjen. Og så leker han litt med hendene sine, fordi det er sånn man installerer varmeapparater, ikke sant? Får vi en sånn radiator da? Det får vi. Nydelig. Takk skal du ha. Og der forsvant den ut i det store intet. Da skal vi rydde opp i den leiligheten her. Da sender vi inn han her onkel bestefar. Og han har en overraskelse til oss, så jeg er veldig, veldig spent på å se hva det er for noe. Begin cleaning. Og jeg har fått storage, så gøy. Fiks den. Tørk opp det der. Fiks den. Fiks den. Lekkert. Bra, bra, bra. Flott, er vi ferdige da? Yes, I'm sure I want to exit the blablabla. Awesome, now we can finally get to work and finish up Auntie's old place. Bra. Begin renovation. Greit, da kan vi leie, altså vi kan ikke leie ut enda, men vi kan renovere leiligheten, og så kan vi leie den ut, tenker jeg. Og det er det jeg har lyst til å få inn leiebordet, det er derfor jeg spiller det greiene her, jeg har lyst til å se hva slags folk vi får inn. Så jeg skal ta oss og renovere leiligheten veldig fort, og så prøver vi å se om vi får noen som har lyst til å leie det. Hvis det er sånn det funker da, hvis ikke jeg har oversett noe igjen. 5 minutter later. Så jeg fant ut at jeg kunne bygge vegger, rive ned vegger, bygge dører mellom rom og greier. Det er veldig kjekt å kunne gjøre det egentlig. Og jeg har kommet frem til verdens beste planløsning. Se her, når du kommer inn døra, så kommer du først til gangen her. Og etter en stressende dag på jobben er det godt å kunne bare gå til venstre og sette seg på do rett ved siden av livsfarlige strømme, altså sikringsboksen. Da skal du sikkert inn og hente deg litt mat. Kan lage mat der, men først må du gå til kjøleskapet som står her, så kan du gå hit og lage mat. Og etter maten så vil du sikkert slappe av med litt TV. Da kan du sette deg på stolen her, og hvis du har kikkert, kanskje du ser TV-en her borte. Og når du har gjort det, så kan du gå og ta deg en dusj inne på dusjrommet her sånn, før du til slutt går inn på soverommet og legger deg. Her måtte jeg faktisk rive ned veggen imellom, fordi jeg hadde ikke plass til seng, men det er greit, vi får offre noe.
Så jeg veldig spent på, klarer vi å få inn noen til å leie her? Det blir spennende å se. Looks like you got the unit ready for renting. Let's go to the open house panel and start it right now. Trenger ikke si noe mer enn det. Kjør på. Ok, så vi kan kun markedsføre oss via sånne leaflets først. Fordi det er gratis denne gangen. Og så etter hvert så kan vi annonsere i aviser og på radio og sånn. Sånn at det kommer flere folk. Men da prøver vi det her og ser om det er noen som har lyst til å leie. Ah, first potential tenants. Da skal vi klikke på og se. Og gamer, passer bra. Bortsett fra at vi har ikke noe spill her. Det glemte jeg. Jeg glemte jo å legge med sånn dino-skit, hva er det der spillet? Ok, fast, og jobber på sånn fast food-restaurant. Tjener $82,400 i året. Hun er 26 år gammel. Vi har e-postadressa hennes. Og good apartment score. Hva betyr det? At hun synes at leiligheten er fin, eller? Background check. Har vi nok til det? Ja, vi kjører en background check på. Waiting for review. Det var ingen kriminell bakgrunn. Det var litt skuffende. Så jeg er ikke helt sikker på om vi går for henne. Men vi kan finne ut mer om henne ved å kjøre en sånn tenancy history check. Altså tilbakemeldinger fra steder hun har leid før. Så det kan vi jo se. Andre landlords, liksom, hva de skriver om henne. Og det virker som at det ser bra ut. Ja, ja. Skulle egentlig sagt nei til henne, og så fått inn en til, sånn at jeg kan kjøre litt flere bakgrunnssjekker og sånn. Men jeg tror ikke jeg har råd til det. Men det virker som jeg er veldig fornøyd, spesielt med at dassen står borti... Der, ja. Spesielt med det at dassen står borti i sikringsskapet der, sånn. Det er jo bra. Vi ser hva jeg synes om resten, da. Det tomme rommet der, synes jeg ikke noe om. Men der kunne jeg hatt den der Dino Dot, eller Dino Hop, eller... Var det ikke Dino Hop det het? Jo, jeg tror det. Der kunne jeg hatt en Dino Hop i midten. Men det gjorde jeg ikke. Hva synes om dusjen? Hva liker den? Vet du hva? Jeg tror vi... Negotiate. Ok, så oransje her, sånn, viser hva som er faste... altså det er det minimum å ha da, for at leiligheten, mine kostnader skal bli dekket. Så hva hvis vi prøver, vil du leie dette stedet her for $6,970 i 120 dager? Nei, det kan vi ikke, vi kan kun ta 30 dager først. Sånn. Nei, det var alt for mye. Ok, hva hvis vi sier 3,330 da? Ja, det vil jo, flott. Så da, perfekt, da har vi en leieboer. Og da kan vi tjene penger. Så da må vi vel egentlig bare vente i noen dager da. Hæ, ok. Elite contracts are unique jobs that will take you around the more grandiose properties of Wondersville. They feature an array of unique items that you won't be able to find anywhere else unless you play it dirty and decide to snatch a few of them for yourself. Are you serious? Kan jeg stjæle ting? Ok, nå, dette her åpner jo helt nye muligheter. Så bra, men gjelder det i... Demon, eller gjelder det bare i fulle spill, liksom? Who knows? Vet du hva? Jeg likte det spillet her, altså, dæven heller. Dette her var jo veldig interessant. Jeg skal sjekke mer ut av det greiene her, sånn. Ok, Cindy rapporterer at det er kakkelakker i leiligheten. Jeg kan ikke skjønne det, altså, jeg kan nesten ikke se noen. Ok, hey, you believe it or not, but blah, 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 blah. Could really use some assistance, these look quite nasty. I'll send my uncle right away. Okidoki. Ok, onkel, fix. Use anti-bug spray. Sånn, i hvert rom da. Sånn, kjør på. Da bare gasser vi hele leiligheten vi. Sånn, da har vi gasset hele leiligheten. Da blir det bra. Da burde hun kanskje betale meg litt ekstra. Kanskje hun angrer litt på at hun ikke betalte mye var det vi skulle ha først. 9000 eller noe sånt. Ja, ja. Nei, da kommer hun tilbake igjen. Og hennes... hva skal vi si, inntrykk av meg gikk tydeligvis veldig mye opp. Og nå kan man få babysitting. Hva? Kan jeg ta barnevaktjobber? Betyr det at jeg da kan kidnappe barn og kreve løse penger? Hadde jo vært veldig fint. Det må jeg sjekke ut. Ok, men jeg tenker vi tar det så avslutter her sånn, og så får du heller bare si fra hvis du vil se mer av det spillet her sånn. Jeg liker det veldig godt, egentlig. Jeg synes det var veldig, veldig artig. Når vi først er liksom ferdig med de første liksom, obligatoriske jobbene, så kan vi begynne å lage litt artige situasjoner og scenarier her, tror jeg. Så dette her blir bra. Så hvis det er sånn at jeg kan ta barnevaktjobber og kidnappe barn, veldig bra. Hvis jeg kan stjæle ting, som jeg fikk beskjed om her at jeg kunne kanskje gjøre, veldig bra. Jeg føler at vi kan bygge opp et imperie bygd på, altså, det kan være et skalkeskjul for kriminell aktivitet, og det er jo,
er nesten så jeg får tår i øya og tenker på det. Men uansett, legg inn en tommel opp hvis du likte det her og vil se mer, og legg inn en kommentar i kommentarfeltet hvis du har et eller annet på hjertet, eller la være hvis du ikke har. Men uansett, tusen takk for at du så på, så ses vi i neste video. Ha det bra!